Jeg heter Christian Tynning Bjørnø og Arbeiderpartiets fylkesordførerkandidat i Telemark. Viktigste sakene for oss å sikre og trygge ungdommen vår gjennom satsing på videregående opplæring. Så det viktig å sikre Telemark økt gjennomslag. Det skal vi gjøre ved å bruke Telemarksmegafonen, snakke samme språk i fellesskap for å sikre samferdselsprosjektene våre, for å skape attraktivitet både i forhold til tilflytting, næringsetablering og arbeidsplasser. Telemark et mangfoldig fylke. Det kan være vår utfordring, men det kan også være vår store, store mulighet. Hei, jeg heter Lise Vik og varaordførerkandidat for Arbeiderpartiet til fylkestinget. Et arbeid jeg gleder meg stort til. Det mange viktige oppgaver, og en av de spennende viktige oppgavene for fylkestinget kultur. Støtte den allsidige, spennende, gode kulturen vi har i Telemark. Og det et arbeid vi skal gjøre i samarbeid med kommunene. Det har vi gode strategier på. Så stem Arbeiderpartiet 12. september. Jeg må si, en av viktigste oppgavene. Solveig Nekstad Grave og står på fylkestingsliste til Arbeiderpartiet på nummer 10. Det ble feil i år. Hei, jeg heter Lene Vågslid og jeg fjerde kandidat på Telemark Arbeiderpartiets fylkestingsliste. Telemark Arbeiderpartiet veldig opptatt av Telemarkskanalen og ønsker å videreutvikle den og markedsføre Telemark mye mer enn det som gjort som et viktig og attraktivt reisemål. Jeg håper du bruker stemmeretten din den 12. september og stemmer på Telemark Arbeiderpartiet. Hei, jeg heter Ole Henrik Olsen og Hei, jeg heter Tom Egil Flata. Jeg femte kandidat på Telemark Arbeiderpartiets liste til fylkestingsvalget til høsten. Som LOs kandidat på Telemark Arbeiderpartiets liste jeg naturlig nok veldig opptatt av næringsliv. Jeg ønsker å jobbe for at næringslivet i Telemark skal få best mulig rammevilkår, både innenfor tilgang på råstoff og ikke minst innenfor infrastruktur som bane, vei og havn. Bruk stemmeretten 12. september og selvfølgelig stem Arbeiderpartiet. Hei, jeg heter Elisabeth Åkerdalen og står på 8. plass på fylkestingslista til Telemark Arbeiderparti. For meg det veldig viktig at ungdommen får si det de vil si. Det viktig for meg at ungdommen har engasjement og at ungdommen har medvirkning. Arbeiderpartiet ønsker å reetablere ungdommens fylkesting. Dette for at ungdommen skal få si sitt på lavest mulig nivå. De skal ikke måtte engasjere seg i et parti for å mene det de vil. Jeg håper du vil bruke stemmeretten din. Godt valg! Hei, mitt navn Birger Hovden. Jeg står på Telemark Arbeiderpartiets fylkestingsliste. Vi vil jobbe for at vi har et aktivt næringsliv som nyskapende og over hele fylket. Jeg heter Solveig Nekstad Grave. Står på fylkestingslista på plass nummer 10. Og for meg reiseliv en av de viktigste tingene vi kan satse på i Telemark. Husk å bruke stemmeretten din 12. september og stem Arbeiderpartiet. Hei, jeg heter Anne Ragnhild Sti. Jeg står på 12. plass på Telemark Arbeiderpartiets fylkestingsliste. Den beste medisinen mot frafall til videregående skole å skape en skole som viktig for elevene og som oppleves som relevant og med god kvalitet. Telemark Arbeiderparti vil derfor foreslå ideen om Campus Telemark. Vi vil ha en skole som betyr noe for elevene, ikke bare i de 8 timene de på skolen, men for hele livet deres. På den måten får vi elever som synes det viktig å gå på skolen, og interessant og meningsfullt for hele livet sitt. Hei! Jeg heter Ole Henrik Olsen og står på 15. plass på Telemark Arbeiderpartiet sin fylkestingsliste. Telemark trenger et lærlingløft. Derfor vil jeg arbeide for at vi får skaffet nok lærlingplasser slik at elevene får utført sin utdanning. Hei, jeg heter Hallgeir Ofte og 17. kandidat på Telemark Arbeiderpartiets fylkesliste. Arbeiderpartiet skal jobbe for å øke tryggleiken og framkommeligheten på vegnettet i Telemark på en effektiv og rasjonell måte. Håper du vil bruke stemmeretten din og stemmer 12. september. Deltakelse og engasjement viktigere enn noen gang. Derfor det viktig at du bruker stemmeretten din 12. september. Godt valg.